Leksjon 1. Tid er avgjørende. Har du lagt merke til hvor fort tiden flyr når vi jobber med prosjekter? Det føles faktisk ofte som om vi har en kamp mot klokken. Jeg tror vi må sjekke med produksjonsteamet vårt snart. Ja, de har kanskje litt innsikt i tidslinjen vår. Det er avgjørende at vi ligger foran skjema. Enig. Hvis vi henger etter, kan det forstyrre hele prosjektet. Jeg husker sist gang vi var forsinket. Det var ganske kaotisk. Og, ikke minn meg på det. Vi måtte kjempe for å rekke fristen. Nettopp. Jeg foretrekker å unngå unødvendig stress denne gangen. Derfor bør vi prioritere oppgavene våre effektivt. Kanskje vi burde lage en detaljert tidslinje sammen. Det høres ut som en fantastisk idé. Tidlighet er viktig. Jeg vil utarbeide en foreløpig tidsplan for vår gjennomgang. Flott. Da kan vi justere det basert på tilbakemeldingene fra produksjonsteamet vårt. Jeg skal også ta kontakt med dem senere i dag. Perfekt. Jeg tror de vil sette pris på vår proaktive tilnærming. Ja, kommunikasjon er nøkkelen til ethvert vellykket prosjekt. La oss få mest mulig ut av tiden og innsatsen vår. Absolutt. Sammen kan vi gjøre dette prosjektet til en suksess. Leksjon 2. Å ta tak i urettferdigheter. Har du hørt om de siste initiativene fra regjeringen? Ja, det har jeg. De prøver å rette opp noen urettferdigheter fra fortiden. Det er på tide, er du ikke enig? Absolutt. Historie kan være ganske pinlig til tider. Ja, det er sant. Jeg lurer ofte på hvordan de planlegger å gjøre opp for seg. Kanskje de vil tilby iskrem til alle som er berørt? Det ville jo absolutt gjort ting litt søtere, ikke sant? Jeg kan forestille meg folk som står i kø for rettferdighetsregelen sin. Ganske kreativ løsning. Men seriøst, det er et komplekst problem. Ja, det krever nøye overveielse og genuin innsats. Jeg håper de ikke bare kommer med tomme løfter. Det ville være skuffende. Handlinger taler høyere enn ord. Nettopp. Kanskje de burde konsultere lokalsamfunnet mer. Å engasjere seg med de berørte er avgjørende for reell endring. Sant nok. Tross alt kjenner de utfordringene best. Jeg lurer på om de også vil introdusere utdanningsprogrammer. Det ville være klokt. Det er viktig å utdanne fremtidige generasjoner. Det er som å så frø for en bedre fremtid. Ja. Og forhåpentligvis vil disse frøene vokse til sterke trær. Med robuste grener som gir skygge til alle. Nå har jeg lyst til å plante tre og spise isunde. Det høres herlig ut. Rettferdighet og iskrem kombinert. For en fantastisk måte å ta fortiden til etterretning og nyte nåtiden på. Leksjon 3. Den singende seien.
Hørte du nyhetene om sangkonkurransen? Ja, det gjorde jeg. Vant du? Ja, jeg vant sangkonkurransen med en overraskende opptreden. Det er fantastisk. Hvilken sang valgte du? Jeg bestemte meg for å synge en klassisk ballade som alle elsker. En klassiker? Det høres modig ut. Traff du på alle de høye tonene? Jeg prøvde. Men jeg tror kanskje noen katter har blitt med. Katter? Dere må ha hørtes ut som et kor av forvirrede kattedyr. Nettopp. Jeg er fortsatt usikker på om de jublet eller protesterte. Uansett høres det ut som en minneverdig forestilling. Det var det i hvert fall. Publikum var i trøbbel. Fikk du noen spesielle premier for seieren? Ja. Jeg vant et trofé og et års sjokoladeforsyning. Et trofé og sjokolade? Det var et godt tilbud. Det er det. Jeg kan kanskje starte min egen sangkarriere, vet du. Jeg kan allerede se for meg at fanklubben din blir dannet. De ville selvfølgelig alle ha på seg kattemasker. Et unikt tema. Du kan kalle det kattekoret. Jeg elsker det. Kanskje jeg burde gi ut et album. Et album med titlen Katter og klassikere? Nettopp. Jeg kan allerede høre kritikerne rase. Og kattene ville vært dine største fans? Jeg ville være den første artisten som opptrer for både mennesker og katter. Det er en karrierevei jeg ville betalt for å se. Jeg må kanskje bare begynne å øve mer. Leksjon 4. Stjernetitting-eventyr. Jeg tror vi burde finne et sted vekk fra byens lys. Det høres fantastisk ut. Stjernene vil være mye klarere. Ja, ja. Har du noen gang sett Melkeveien i sin fulle prakt? Det har jeg ikke. Jeg kan bare forestille meg hvor fantastisk det må være. Det er som en elv av stjerner som flyter over nattehimmelen. Det høres poetisk ut. Tror du vi trenger noe spesielt utstyr? Ja. Jeg foreslår at vi tar med et teleskop eller en kikkert. Utmerket idé. Et teleskop ville fått stjernene til å virke nærmere. Og en kikkert kan være ganske nyttig for en rask oversikt. Jeg lurer på om vi får se noen stjerneskudd. Det hadde vært herlig. Jeg skal ønske meg noe hvis jeg gjør det. Hva ønsker du deg? En livstidsforsyning av pizza? Det er fristende. Kanskje jeg burde ønske meg både pizza og stjerner. En rimelig forespørsel? Universet kan kanskje innvilge den? Tenk deg en pizzaformet stjerne. Det ville være et syn å se. Det ville jeg absolutt likt. Vi kunne kalt det Pizza Major. Og det ville glitre hver gang noen bestiller pizza. Fantastisk. Vi er virkelig inne på noe her.
La oss ikke glemme å pakke med oss litt snacks til eventyret vårt. Snacks og stjernekikking? En perfekt kombinasjon? Jeg er allerede spent. Dette blir en uforglemmelig kveld. Leksjon 5. Berøring av stjernene. Har du noen gang sett på stjernene og følt trang til å rekke ut en hånd og berøre dem? Ofte. Det er som om de inviterer oss til å utforske mysteriene deres. Nettopp. Jeg ser noen ganger for meg at jeg flyr opp dit på en rakett. Det hadde vært spennende. Jeg skulle gjerne vært en stjerneutforsker. Tenk deg å sveve blant stjernene, som en kosmisk ballett. Jeg kunne selvfølgelig ha på meg en glitrende romdrakt. Naturligvis. Du ville vært den mest moteriktige astronauten. Og du ville være min pålitelige kopilot, ikke sant? Absolutt. Jeg skal ta med snacks til reisen vår. Romfartssnacks? Jeg håper det er mer enn frysetørket frukt. Jeg kunne pakke sjokoladeplater, bare i tilfelle. Det var en strålende idé. Sjokolade gjør alt bedre. Det kan til og med tiltrekke seg oppmerksomheten til noen vennlige romvesener. Tror du de ville likt sjokolade like mye som oss? Jeg håper det. Tenk deg å dele en sjokoladeplate med en romvesen. Det ville vært en skikkelig historie å fortelle. Jeg hadde en gang piknik på Mars med en marsboer. Og du må beskrive utsikten derfra? Jeg ville også fortalt dem om jordens vakre solnedganger. For en poetisk utveksling. Stjerner og historier går hånd i hånd. Ja. Kanskje vi burde skrive en bok om eventyrene våre. En kosmisk fortelling fylt med humor og undring. La oss ikke glemme sjokoladen. Den må ha en hovedrolle. Selvfølgelig. Det er essensielt for vår interstellare reise. Sammen skal vi strekke oss mot stjernene, en sjokolade om gangen. Leksjon 6. Prosjektoppdateringer. Jeg har hatt det travelt som alltid, med mange møter. Jeg kan relatere. Kalenderen fylles opp raskere enn jeg kan blunke. Ja. Har du noen oppdateringer om det nye prosjektet? Ja. Jeg fikk noen spennende nyheter i morges. Og, del gjerne. Jeg gleder meg til å høre. Teamet har ferdigstilt designkonseptene. Det er fantastisk. Jeg gleder meg til å se dem. Du kommer til å bli fornøyd. De er ganske innovative. Jeg stoler på din dømmekraft. Hva er neste steg? Vi må presentere dem på det kommende møtet. Jeg håper presentasjonen går knirkefritt. Jeg har forberedt noen overraskelser for å holde alle engasjerte. Overraskelser? Nå har du pirret nysgjerrigheten min. Jeg kan inkludere noen interaktive elementer. Det høres spennende ut. Hva har du i tankene?
Kanskje en avstemning for å samle umiddelbar tilbakemelding fra teamet. Fantastisk. Det vil få alle til å føle seg involvert. Jeg tror det vil fremme en følelse av samarbeid. Nettopp. Samarbeid gjør drømmen til virkelighet, tross alt. Når vi snakker om samarbeid, har du snakket med markedsavdelingen? Jeg har ikke gjort det ennå. Jeg antar at jeg bør ta kontakt snart. Det er viktig å holde alle oppdatert. Jeg er enig. Kommunikasjon er nøkkelen i ethvert prosjekt. La oss håpe på en smidig prosess herfra og ut. Ja. Og kanskje en festlunsj når vi lykkes. Leksjon 7. Lærdommer fra historien. Har du noen gang lest historien om Anne Frank? Ja, det har jeg. Historien hennes er både hjerteskjærende og inspirerende. Det er det virkelig. Det fremhever de harde realitetene ved krig og forfølgelse. Nettopp. Det får en til å sette pris på verdien av frihet. Forholdene i hennes tid var utrolig utfordrende. Den økonomiske depresjonen forverret utfordringene til mange familier. Ja, det er vanskelig å forestille seg å leve i en slik frykt. Annes dagbok gir et unikt perspektiv på den tiden. Det er bemerkelsesverdig hvordan hun beholdt håpet til tross for alt. Håp kan være en sterk kraft, selv i de mørkeste dager. Skrivingen hennes resonerer med så mange mennesker, selv i dag. Det tjener som en påminnelse om konsekvensene av hat. Absolutt. Kunnskap om historie er avgjørende for fremtiden vår. Vi må lære av fortiden for å unngå å gjenta det. Annes historie oppmuntrer til empati og forståelse. Ja. Det minner oss om å stå opp mot urettferdighet. Jeg tror at arven hennes fortsetter å inspirere nye generasjoner. Det er viktig å holde historien hennes levende gjennom utdanning. Enig. Det er et kraftig verktøy for endring. Jeg lurer ofte på hvor annerledes verden ville vært i dag. Om bare flere forsto viktigheten av toleranse. Kanskje vi kan dele historien hennes med andre for å inspirere til endring. Det hadde vært en fantastisk idé. La oss spre bevissthet sammen. Leksjon 8. Feiring av historie. Har du noen gang tenkt på den lange historien til denne høytiden i Nord-Amerika? Ja, det har jeg. Det er fascinerende hvordan det først begynte med engelske nybyggere. Nettopp. De feiret det på den østlige delen av kontinentet. Jeg kan bare forestille meg hvor annerledes disse feiringene må ha vært. Ja, det var sant. De involverte sannsynligvis enkel mat og inderlig takknemlighet. For en kontrast til de forseggjorte festene vi har i dag. Ja. Jeg lurer på om de hadde gresskarpei den gangen. Jeg håper det. Hvem kan vel motstå en god gresskarpei? Kanskje de måtte nøye seg med noe som stekte eikenøtter i stedet.
Ovnsbakte eikenøtter? Det høres ikke like appetittvekkende ut. Nei, det gjør det ikke. Jeg ville valgt pai hvilken som helst dag. Det er bemerkelsesverdig hvordan tradisjoner utvikler seg over tid. Ja. Hver generasjon setter sitt eget preg på feiringen. Jeg liker å lære om de ulike skikkene på tvers av regioner. Jeg også. Noen familier har til og med unike oppskrifter. Som den berømte familiehemmelige fillet. Ja. Det er alltid et mysterium hva som er i den fyllingen. Kanskje vi burde starte vår egen familietradisjon? Det høres gøy ut. Hva bør vi inkludere? Hva med en konkurranse om den beste gresskarpeien? En pai-konkurranse? Det var en deilig idé. Og vi kan invitere venner til å være dommere. Perfekt. Alle elsker gratis mat og litt konkurranse. Ja, det er sant. Jeg tror vi kunne startet en ny tradisjon her. La oss gjøre det til en minneverdig feiring hvert år. Leksjon 9, motefunn. Jeg elsker denne toppen. Den er stilig og rimelig. Hva synes du? Det ser fantastisk ut. Fargen kler deg perfekt. Takk. Jeg setter pris på din mening. Bør jeg kjøpe den? Absolutt. Man kan aldri ha for mange stilige topper. Det er sant. Jeg kan bruke den på uformelle utflukter eller til og med pynte den opp. Nettopp. Allsidighet er nøkkelen inn mote. I tillegg er den komfortabel. Jeg kan bevege meg fritt i den. Komfort er viktig. Det er ikke nødvendig å ofre stil for det. Jeg er enig. Har du funnet noe som fanger oppmerksomheten din? Ja. Jeg så en vakker kjole der borte. Å, la meg se. Hvilken stil er det? Det er et nydelig blomstertrykk, perfekt for våren. Det høres herlig ut. Du burde absolutt prøve det. Det tror jeg nok. Blomster lyser alltid opp et antrekk. De lyser også opp enhver stemning. Helt sant. Mote kan være ganske oppløftende. Om det bare fulgte med en personlig stylist. Det hadde vært en drøm. Tenk deg mulighetene. Jeg skulle gjerne hatt noen til å hjelpe meg med å velge antrekk. Og de kunne bære alle de handleposene også. Ja. Det ville vært en bonus. Kanskje vi burde starte moteblogg sammen? Det hørtes gøy ut. Vi kunne dele shoppingeventyrene våre. Og våre motetips? Vi kunne kalle det stilige oppdagelser. Jeg elsker det navnet. La oss få det til å skje. Leksjon 10, det perfekte paret. Jeg tror det er viktig å finne sko som er pustende og lette.
Absolutt. Komfortable sko kan gjøre en stor forskjell. Jeg vil føle at jeg går på skyer. Nettopp. Ingen liker å føle seg tinget ned av tunge sko. Har du funnet noen som oppfyller disse kriteriene? Jeg så et par der borte som ser lovende ut. La oss sjekke dem ut. Hvordan ser de ut? De er nettingsko med et stilig design. Netting? Det høres perfekt ut for ventilasjon. Ja. Føttene dine vil holde seg kjølig selv på varme dager. Jeg trenger sko som lar føttene mine puste, spesielt om sommeren. Og lette sko kan gjøre det uanstrengt å gå. Nettopp. Jeg vil ikke føle at jeg drar med meg noen tunge bånd. Har du noen gang hatt et par sko som rett og slett var for tunge? Å ja. Det var som å løpe maraton med murstein på føttene. Det høres forferdelig ut. Komfort bør alltid komme først. Jeg er enig. I tillegg kan stilige sko løfte ethvert antrekk. Sant. Det handler om å finne den rette balansen. Jeg lurer på om de har de skoene i forskjellige farger. La oss spørre en selger. Variasjon er alltid et pluss. Ja. Tenk deg å ha et par til ethvert antrekk. Det hadde vært herlig. Jeg kunne vært kreativ med utseendet mitt. Og du trenger aldri å bruke det samme paret 2 ganger på rad. Leksjon 11. Å holde seg rolig under press. Har du lagt merke til hvordan noen blir flinke til det de gjør? Ja. Det er ofte fordi de øver jevnlig. Nettopp. Men det er noe mer, synes du ikke? Jeg tror du refererer til deres evne til å beholde roen i nødstilfeller. Nettopp. Panikk hjelper sjelden i noen situasjon. De som holder seg rolige har en tendens til å ta bedre avgjørelser. Jeg beundrer hvordan fagfolk håndterer kriser med eleganse. Det er ganske imponerende. De tenker ofte klart og handler raskt. Har du noen gang vært i en situasjon der du måtte forholde deg rolig? Det har jeg. En gang hadde jeg en liten kjøkkenbrann. Å kjære. Hva gjorde du? Jeg husker å slå av varmen først og tilkalle hjelp. Det var klokt. Panikk kunne ha gjort situasjonen verre. Ja, det var sant. Jeg lærte hvor viktig det var å holde hodet kaldt den dagen. Det er virkelig en verdifull lærdom for alle. Ja. Enten det er i jobb eller privatliv, er ro nøkkelen. Jeg prøver ofte å praktisere mindfulness av den grunn. Mindfulness kan bidra til å utvikle en rolig tankegang. Synes du vi burde oppfordre andre til å praktisere det også? Absolutt. Det kan være nyttig i så mange situasjoner. Kanskje vi kunne arrangere et verksted om det.
Det hadde vært fantastisk. Å lære andre å forholde seg rolige under press. Sammen kan vi hjelpe folk med å trives i nødsituasjoner. Og hvem vet, kanskje vi blir eksperter selv? En perfekt kombinasjon av trening og ro. Leksjon 12. En dag i dyrebutikken. Se på alle disse fuglene. De har frø og bur for alle typer. Det gjør de. Hver fugl ser ut til å ha sin egen personlighet. Absolutt. Jeg lurer på hvorfor gravstedet hans forblir ukjent. Jeg lurer på hvem som ville være mest pratsom. Det ville sannsynligvis være papegøyen. De er kjent for å prate. Jeg kan forestille meg at den sier morsomme frasjer hele dagen lang. Ja. Det ville være som å ha en komiker hjemme. Har du noen gang tenkt på å skaffe deg en fugl til kjæledyr? Det har jeg. Men jeg er bekymret for rotet de kan lage. Sant nok. Å rengjøre fuglebur kan være litt av en oppgave. Likevel er de så herlige følesvenner. Ja, ja. Se på den delen for fisk. De har så mange. Ja. Fiskekarene er så fargerike og beroligende. Jeg synes det er veldig avslappende å se fisk svømme. Jeg også. Jeg kunne sittet her i timevis og bare beundret dem. Hvis jeg hadde fisk, ville jeg oppkalt dem alle etter berømte oppdagelsesreisende. Det var en kreativ idé. Tenk deg en fisk som heter Kaptein Cook. Eller kanskje en oppkalt etter Amelia Earhart. Jeg elsker det. Hver fisk kan ha sin egen eventyrlige bakgrunnshistorie. Nå vil jeg lage en hel serie med fiskebiografier. Det høres ut som et morsomt prosjekt. Du kan til og med illustrere dem. Jeg kunne. Hver fisk kunne vært med i sitt eget eventyr. Og vi kunne ha en storslått akvarieutstilling. Ja. Et utstillingsvindu for oppdagelsesreisende i akvatisk form. La oss ikke glemme å inkludere fuglene også. En perfekt kombinasjon av eventyr på land og til sjøs. Leksjon 13. Planlegging av den perfekte reisen. Når vi har fullført reiseruten vår, bør vi se etter overnatting. Absolutt. Det er viktig å ha et komfortabelt sted å bo. Jeg foretrekker hoteller som tilbyr frokost. Det sparer tid om morgenen. Det er en god idé. En god frokost kan sette tonen for dagen. La oss dessuten holde utkikk etter steder med gode anmeldelser. Ja. Anmeldelser kan gi verdifull innsikt i opplevelsen. Jeg liker å lese om andre reisendes opplevelser. Historiene deres kan virkelig hjelpe oss med å ta våre valg. Har dere tenkt på hva slags overnatting vi ønsker? Jeg vurderer et koselig bed and breakfast. Det hørtes nydelig ut. Det ville gitt en hjemmekoselig følelse. I tillegg kunne vi møte andre reisende der.
Det kan føre til noen interessante samtaler. Absolutt. Noen ganger er de beste opplevelsene uplanlagte. Nettopp. Det kan være ganske underholdende å dele reisehistorier. Jeg håper vi finner et sted i nærheten av attraksjonene vi ønsker å besøke. Ja. Nærhet kan spare oss for mye reisetid. Kanskje vi burde bruke et kart for å planlegge ruten vår. Flott idé. Vi kan markere alle de viktigste stedene vi vil se. Og vi bør sette av litt tid til spontane eventyr. Jeg gleder meg til å utforske, oppdage nye steder. Jeg også. Det blir et eventyr jeg vil huske. La oss nå finne det perfekte overnattingsstedet for å starte reisen vår. Leksjon 14. Mysteriet med det ukjente. Så du denne utstillingen om mannen som døde i Indiana i 1845? Ja, det gjorde jeg. Det er fascinerende at ingen vet nøyaktig hvor han er gravlagt. Det tilfører et snev av mystikk til hele historien, ikke sant? Kanskje det ikke ble ført skikkelige registre den gangen. Det kan være sant. Historiske opptegnelser var ikke like nøyaktige på 1800-tallet. Jeg synes det er fascinerende hvordan slike mysterier kan henge igjen i tiden. Det får en til å tenke på alle de ufortalte historiene fra fortiden. Nettopp. Jeg lurer på hva slags liv han levde. Kanskje han var en viktig skikkelse i lokalsamfunnet sitt? Eller kanskje han var en vanlig mann med usedvanlige historier. Uansett fortjener historien hans å bli husket. Jeg er enig. Det er en påminnelse om hvor unnvikende historien kan være. Og hvor viktig det er å bevare historiske steder. Ja. Hvert sted har en historie som venter på å bli avdekket. Jeg skulle gjerne utforsket mer om livet hans. Kanskje vi kunne undersøke dette mysteriet nærmere. Det høres ut som et morsomt prosjekt. Vi kunne blitt moderne detektiver. Nettopp. Å løse historiske gåter kan bli vår nye hobby. Jeg kan allerede se for meg oss med forstørrelsesglass og notatbøker. Og kanskje en flosshatt for dramatisk effekt. Selvfølgelig. Enhver detektiv trenger et signaturblikk. La oss finne et koselig sted og planlegge forskningseventyret vårt. Leksjon 15. Sommerjobber og nye venner. Har du noen gang hatt sommerjobb? Ja, det har jeg. Det var en flott måte å få nye venner på. Jeg er enig. De fleste studenter sine sommerjobber er ganske sosiale. Nettopp. Det er som et minisamfunn på arbeidsplassen. Hva var jobben din? Jeg jobbet på en lokal iskrembutikk. Det hørtes herlig ut. Jeg kan bare forestille meg hvor gøy du hadde. Det var fantastisk. Vi hadde iskremfester etter stengetid. Iskremfester? Det er en fordel.
Ja. Vi lærte også hvordan vi kan lage unike smaker sammen. Jeg har lyst til å prøve en samarbeidssmak. Vi kunne lage sjokoladebiteventyr. Eller mystisk bæroverraskelse. Det høres fristende ut. Hva med deg? Hva var sommerjobben din? Jeg jobbet som rådgiver på en sommerleir. En rådgiver? Du må ha hatt det kjempegøy. Det var utrolig. Jeg fikk livslange vennskap med kollegene mine. Det er fantastisk. Hadde du noen minneverdige øyeblikk? Og mange. Jeg organiserte en gang et talentshow som gikk hysterisk galt. Hvordan så? La oss bare si at en akt involverte en veldig entusiastisk kyllingdans. En kyllingdans? Jeg må høre mer om dette. Vel, la oss bare si at det ble sommerens høydepunkt. Jeg kan bare forestille meg latteren. Sommerjobber skaper uforglemmelige minner. Det gjør de virkelig. Det handler om erfaringene vi deler. Og vennene vi får underveis. Nettopp. De forbindelsene kan vare livet ut. La oss planlegge et nytt sommereventyr sammen neste år. Ja. Hvem vet hvilke hysterisk morsomme øyeblikk som venter oss?